Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og en helt ny episode av Din Draft. Serien der dere bestemmer hvordan spillere jeg blir nødt til å velge. Jeg spiller draften, prøver å vinne, kommer til semifinale og taper der. Nei, men i dag så forhåpentligvis så kanskje vi klarer det, vi får se. Men vi har i hvert fall fått inn en del kommentarer fra forrige episode. For det er jo selvfølgelig dere som bestemmer hvordan draft jeg skal ta. Så hvis du har forslag til hvordan draft jeg skal kjøre i neste episode, sleng ned en kommentar i kommentarfeltet. Like den kommentarene dere har lyst til å se. Og forrige episodes kommentar med flest likes var uten tvil den her, som foreslo den spilleren som ligner mest på Marver. Egentlig så burde jeg ta den, men jeg er mer giret på å ta draft som er mer konkret, så at jeg ikke sitter der og synser om at ok, han der ligner litt på meg på grunn av den tingen, den andre spilleren ligner litt mer på meg på grunn av den tingen. Det er ikke så veldig konkret, så jeg har lyst til å kjøre mer konkrete, sånn at hvis jeg bare ser igjennom, for eksempel, ja, han kommer fra det landet, han bor så og så nærme Norge, han bor nærmere Norge enn han. Da er det konkret, da er det ingen tvil. Så det var et for så vidt bra forslag, men jeg velger å gå for en annen kommentar, den som er nest mest liket. Kan du ta de raskeste spillerne på din draft? Så det skal vi gjøre i dag. Vi skal velge de spillerne som er raskest, altså har mest pace. Og jeg tenker at vi egentlig bare hopper rett inn i draften. Vi skal jo selvfølgelig velge de raskeste spillerne til enhver tid. Og her har vi da formasjonene våre. Med da 4-4-2 kontrollert. Nå spiller jeg 4-4-2. Jeg har ikke brukt 4-4-2 kontrollert, så jeg vet ikke om forskjellene der. Vi har også en 4-3-2 som er forholdsvis fristende, og jeg tror faktisk vi kjører på med 4-3-2. Første spiller vi blir nødt til å velge er da Hazard, den helt klart raskeste her. Her får vi da en Mbappe som er helt klart raskest her, så da tar vi han. Her får vi da en Aubameyang som selvfølgelig er lynrask, 94 pace på han. Er da litt raskere enn Insigne, Premier League eventuelt. For da her får vi nemlig en Ndidi som kan linke opp med Aubameyang. Her får vi en Gouay. Det passer perfekt det. For da switcher vi om sånn. Så får vi stronglink mellom Gouay og Mbappe. Og en, for så vidt, ja, en weaklink mellom Ndidi og Aubameyang. Her får vi en Gomez som er da den raskeste. 90 pace på han. Dybala som for så vidt ville ha fått en stronglink med Gomez. Men det passer ikke, vi blir uansett nødt til å ta Dybala. En Alexandro på venstreback eller noe sånt. Det gjør vi ikke, vi får i hvert fall en Jordi Alba. Vi får en Kyle Walker, det er for så vidt nice, det er bra. Så kanskje vi kan få en Premier League cam også. Vet ikke hvem det eventuelt skulle ha vært. Midtstopperen, Puyol, 72. Vi har også en Sergio Ramos som kanskje egentlig er bedre sånn sett. Men tar vi på Yol så har vi i hvert fall sikret oss full kjemi da. Så jeg tror vi gjør det. Vi får en Manolas. Jeg skal gjerne tenke meg å ha tatt Van Dijk ass. Men Manolas er raskere. Greit, vi går på keeper. Her må vi velge keeper med da hurtighet, som er da den midterste på høyre siden. Den raskeste keeperen her er Robert... Nei, det er det ikke. Det er Marchesin, eller hvordan du uttaler navnet der. Her får vi en fin supersub i Gareth Bale. Vi tar han. Sané. Det kan jo for så vidt funke. Vi går opp i kjemi her. Stronglink mellom Sané og da Walker. Der vi får en Lionel Messi. Ja, den er raskest. Nå har vi for så vidt en keeper her da. Men vi må jo gå ut ifra hurtigheten som er da 53. Men Messi er den raskeste spilleren her. Neste seleksjon, vi får en Giggs. Det er nok den raskeste. Jep, her får vi en Trippier. Som er den raskeste, så vi blir nødt til å ta han uansett. Diaby, som er raskest, 93 pace. Ganske dårlig selection, men vi blir uansett nødt til å ta han. Det hadde passet bra med Ellie, for å si det sånn, for vi trenger en Premier League cam. Men vi blir nødt til å ta Giuliano. Der får vi sølv. Vi skal fortsatt velge den raskeste. Vi har to spillere på 75. Jeg tenker vi tar Karabul ut, uten at det har så stor innvirkning på laget. Gönül er raskest med 77 pace. Hvis vi kunne ha fått en midtstopper nå som har passet inn i laget, Premier League, så hadde det vært nice, men det ser det ikke ut som at vi får. Mariano er raskest, og den spilleren blir vi nødt til å ta. Da håper jeg virkelig at vi kan få en Serie A-keeper her, sånn at vi får en keeper på full kjemi.
ja, vi får keeper på full kjemi. For vi blir nødt til å ta Ruben Blanco, så han får i hvert fall stronglink med da på Jol. Vi burde nok kanskje sette inn på Giggs her. Så da får vi Mbappe på full kjemi. Ellers så blir det vanskelig å få til noe mer enn dette her, men vi har heldigvis noen solide supersubs. Vi skal også velge en manager, så vi håper at vi kan få en som hjelper kjemien der, eventuelt noen Premier League. Det får vi ikke. Så den manageren som hjelper mest er vel den tyske. Han hjelper Sané, så vi går én kjemi opp. Franske hjelper ikke, fordi Gueye og Mbappe allerede er på full kjemi. De spanske spillerne er også på full kjemi, så da må vi rett og slett bare ta den tyske. Så får vi i hvert fall Sané opp på, hva blir det, 4 kjemi. Så der blir laget vi til slutt går inn i kampene med. Det kunne absolutt vært dårligere. Jeg er brukbart fornøyd. Håper at laget kan prestere. Så går vi rett og slett inn i den aller første kampen. Et faktisk veldig bra lag. Dette er solid. Han er samme keeper som jeg faktisk. Her sitt 3-0. Prøvde seg på en litt frekken med på Jol der, og klippe ned Aubameyang. Vi vet alle at Aubameyang er såpass mye raskere enn på Jol at det blir ikke noe problem. Så da går vi videre fra første kamp. Solide 3-0, så får vi hoppe inn i kamp nummer 2. Fullt Premier League-lag på neste motstander. Et solid og velbalansert Premier League-lag også. Kom an. Ja da! Utrolig, utrolig scrappy mål. Men Sané på 4 kjemi, dunker inn i volleyen. Ja, det er rebound, så jeg skal ikke ta så mye fra en scoring her. Hvor skal du hen? Og vi får nok en rage quit. Alt i alt så fortjente jeg den serien her. Så da er vi klar for en ny semifinale. Er jo da etter hvert blitt kjent for å ryke ut veldig ofte i semifinalene mine. Håper at vi kan komme oss til en finale en gang her. Og den semifinalen trenger ikke å bli så veldig enkel, for å si det sånn. Her er et veldig solid lag. Vi tar avsparket. Håper på at vi endelig kan komme oss til en draftfinale. Ja, det var akkurat der jeg mente å spille. Ja, den spiller fri inn i boks der. Og så velger du å spille der i stedet. Hva skjer med avslutningen da? Kom an. Nei, det er en ting som er sikkert. Giggs skal av. Vi kjører inn på Hazard, og så kjører jeg inn på Messi for Sané. Stang i hvert fall. Messi, 1-1. Yes, så ekstra omganger blir det. Der! Endelig så er vi i ledelsen. Lionel Messi kommer inn og snur den kampen her, ass. Nå må vi bare holde tett bakover. Kanskje klare å putte et mål selv. Viktigste er jo selvfølgelig å holde tett bakover da, ikke slippe inn på noe unødvendig skit. Hvis jeg nå ikke ender opp med å vinne kampen her, så vet jeg hvor situasjonen jeg skal gå tilbake til å skylde på. Ja, det var ikke pent, men vi vinner kampen. Noe som betyr at vi for første gang i FIFA 20 sin historie kommer til en draftfinale. Så ja, en forholdsvis jevn kamp, men vi ender opp med å vinne, og da har jeg ikke så mye mer å si om den saken. Jeg er for så vidt fornøyd med at vi har kommet oss til finalen. Det er jo foreløpig det lengste jeg har kommet i draftet nå. Så, men når jeg er i finale, så har jeg lyst til å vinne i finalen. Og da er det for så vidt det vi går for. Yes, let's go. Og finalemotstanderen, 5 at the back. Solid lag, for så vidt. Kom igjen.
Første sjansen til oss, litt skrå vinkel, dessverre så får vi ikke sotte inn den. Yes! Come on, 1-0, ledelse. Spill kaldt og rolig, ikke gjør noe for hasta, sett mulighetene når du får dem. Og bare, rett og slett, spill. Så, hallo, jeg prøver å spille inn passningen tre gang. Ja, så slipper vi inn på det her. Det er så sinnssykt. Jeg prøver å spille passningen gang etter gang etter gang. Det er så delay. Jeg skal ikke slippe inn det målet der. Det er så utrolig irriterende etter at jeg har tatt ledelsen. Men det er greit, vi får bare kjempe oss tilbake igjen. Det er ikke noe annet å gjøre. Åh, come on! Åh, så går den tunn. Jeg har ikke bedt om å kommitte på den der. Jeg har ikke bedt om at du skal kommitte og strekke deg etter den der! Jeg blir fucka opp av ting som jeg ikke har kontroll over! Spillere som ikke spiller passninger på grunn av delay, rebound, selv om jeg flytter keeperen riktig! Spillere som går etter baller som jeg ikke vil de skal gå etter! Det spillet her fungerer ikke som det skal! Jeg drit langt i om det der er rebound-scoring. Nå har jeg fått 3 pissmål imot meg. Altså, hvis jeg ikke fortjener å lede den kampen her, så vet jeg ikke, ass. Ja, jeg prøver å vinne meg tilbake, ja, men nok en gang, det er delay, jeg mister ballen. Jeg mister muligheten til å angripe, han får ballen, får angripe. Kommer sikkert til å score også, for alt jeg vet. Ja, jeg prøver å få bytta til spillene mine der tusenvis av gang, men ja, greit. Det spillet her er så broken. Det er så ødelagt. Jeg tenker vi tar av Aubameyang, setter inn på Bale på spiss. Mitt siste bytte, forhåpentligvis, så vil det resultere i en scoring. Eventuelt før ekstraomganger. Jeg håper jeg har ikke lyst til å gå inn i ekstraomganger, eventuelt straffebunk. For da har jeg en følelse av at jeg vet hvordan det går. Jeg har ikke peiling hvorfor han skulle la Ndidi få stå der helt alene. Det var kanskje ikke den beste avslutteren jeg kunne hatt i den posisjonen der. Da er det bare å holde ut i 1 minutt. Kjenner jeg meg selv rett, så klarer jeg garantert å slippe inn. Men la oss prøve å være litt rutinert og bare holde på ballen der nå. Raskeste draften blir til slutt en seier. Min første draftseier på UL20. Jeg er ikke fornøyd med gameplayet. Jeg er ikke fornøyd med noe som helst ved det spillet her akkurat nå. Mange skal sikkert ha det til at jeg er solgt i klage på spillet bare når jeg taper, men jeg kan klage på spillet like mye når jeg selv vinner kamper. For om jeg taper kamper, jo da, det er irriterende. Og det er ikke derfor jeg driver å klage. Det er rett og slett fordi jeg ikke er fornøyd med hvordan det spillet her fungerer. Men uansett, artig å ha vunnet sin første draft. La oss håpe at vi får noen bra rewards. Selv om jeg vet jo at draft rewardsene stort sett er ganske dårlige, og jeg får faktisk det dårligste som er mulig å få fra draftseier. Det er så utrolig at det der er det som er mulig å oppdrive etter å vunne en draft. Det er helt utrolig. Men uansett, vi får åpne packsene. Vi har 2 5K-packs som vi skal åpne først. Får faktisk Blair fra den første. Det er faktisk en board fra 5K-pakken nå. Ikke noen walk-at for så vidt, men board fra 5K-pakken er jo decent. Vi får da en Lemar. Så det var det, da vi går for neste 5K-pakke. Jeg har en følelse på at vi ikke kommer til å få Rare i neste her en gang, men nei, det gjør vi ikke, så da skipper vi. Og det er helt utrolig at det her er det man får fra min draft. Helt uforståelig for min del. Men vi får i hvert fall en board fra den her også. Eller også, for så vidt, men ja, vi får en Pereira. Så ikke så veldig bra.
Så får vi se, kan den aller siste pakken her gir? Kan vi få en board, kan vi få en walkout? Eventuelt noe annet? Nei, vi får ikke noe board engang, og det er... Nok en gang, helt utrolig at det her er det man får for å vinne en draft. Sånn sett så har jeg ikke gått glipp av noe når jeg rykker i semifinalen av draft tidligere, for at rewardsene er jo shit uansett. Men, det er for slutten på denne episoden av Din Draft. Håper dere har likt den. Ta i så fall og legge en like. Husk på også å kommentere hva du har lyst til å se i neste episode av Din Draft. Like de kommentarene som du eventuelt er enig med og har lyst til å se. Trykk også på abonner hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi igjen senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.